Selve prefiks I begrepet forteller oss at dette noe som kommer etter modernismen. Postmodernisme blir brukt om arkitektur, kunst og innen filosofi og samfunnsliv. Postmodernistisk arkitektur var annerledes enn moderne, som gjerne holdt seg til den praktiske utnyttelsen av forskjellige bygninger. Denne annerledesheten startet på 1960-tallet med at unge arkitekter ville ha mer fantasi inn I det de tegnet som skulle bygges. De ønsket at den skulle se forskjell på en bank og et kommunehus. Flere av de som ble grepet av postmodernismens muligheter, de tok I bruk populærkulturelle virkemidler. Et godt eksempel det David Lynch's TV-serie Twin Peaks. Her går kunst og populærkultur hånd I hånd. Modernismen derimot hadde et skarpt skille mellom kunst og pop. Førstenevnte var finere og mer verdifull. Skoleverket har blitt påvirket I postmodernistisk retning. Det gjennom det at gruppearbeid, prosjektarbeid og tverrfaglig arbeid. I videregående skole på yrkesfaglige studieretninger så blir tverrfaglig arbeid ofte kalt for FYR. FYR et akronym for fellesfag, yrkesretting og relevans. Og disse arbeidsmetodene de har blitt løftet fram som ønskede læringsmetoder. Og vi kan si at dette på en måte opphever skillet mellom undervisning og forskning ved at eleverne søker kunnskap på egen hånd fra mange forskjellige kilder. Tilgangen til IKT har vært en sterk pådriver for dette. Denne tankegangen virker ofte slik at ny kunnskap, nye begreper, nye tankemåter og nye erkjennelser får større plass I undervisningen. Det har blitt en endring for at eleverne skulle lære å pugge lærestoff som søkte etter klare, entydige og riktige svar. Helst fasitsvar. Det har vært et ideal å arbeide mest mulig effektivt og være lydige. Alt som avviker fra dette vil gjøre både lærere og elever usikre og rokke ved deres forståelse av verden. En slik modernisme har lenge preget og preger fortsatt store deler av samfunnet. Og mange mennesker som har gått på skole med denne filosofien synes det har gått for langt I den andre retningen. De synes postmodernismen har fått for stor betydning, og derfor har det vært noen justeringer I læreplanene I skolen underveis. Den postmoderne kulturen I Norge. Flere forskere mener at det var ved begynnelsen av det nye årtusenet at modernismen virkelig ble svekket av den ettermoderne eller postmoderne kulturen. Som jeg har sagt om arkitektene, så har det blitt viktig for mennesker å forme sitt eget liv slik en selv ønsker det. Du og jeg vil forme vår egen livstolkning, som ikke noe vi presset inn I av andres krav og forventninger. Ofte så det sånn at vi går imot det som andre krever av oss, for å vise at vi kan ha selvstendige tanker og meninger. På denne måten så blir individualismen styrket. Det ens egne tanker og følelser som blir avgjørende I livet. Til en avslutning så skal jeg ta med en formulering av Immanuel Kant. Men først litt om at individualismen blir styrket. Det ens egne tanker og følelser som blir avgjørende I livet. Og det blir det som har gyldighet for livsførselen. Og jeg velger ikke nødvendigvis det som skal gjelde for alle andre. Og her kommer da Immanuel Kant med et motord. Universalers formulering handler bare etter den maksime gjennom hvilken du samtidig kan ville at det skal bli en allmenn lov. Det postmoderne mennesket vil I motsetning til Kant gjerne avvise at det finnes noen absolutte sannheter eller verdier som gjelder for alle.